ikke holde deg, for du var rein. Du var rein, du gikk igjennom. Du vant en evig seier, Herre. Og på denne klippen, på denne grunn, får vi bygge våre liv. Får vi bygge vår tro, Herre. For du har gjort det mulig. Du har gjort det fullbrakt, Herre. Ved korset gjorde det fullbrakt. For et gjennombrudd. Og vi takker deg, Herre, for deg. Være æret. Du sa vant over dødens makt. Bare sier halleluja. Du, jeg trives veldig i denne atmosfæren. Fikk jeg bare at ikke sier halleluja. Så merker vi også at den profetiske ånd er her. Og det er veldig respekt for den profetiske ånd. For den ønsker å tale inn i hjertene våre. Må jeg få si det? Takk for invitasjonen. Når Gud kommer nær, så blir alt annerledes. For da kommer tingene på plass, nemlig. For før Gud kommer nær, så er alt kaos. Ikke bare i menigheten, men i hele nasjonen. For det er knyttet sammen, nemlig. Dette med situasjonen i menigheten og situasjonen i nasjonen er nært knyttet til hverandre. Og når Guds folk blir forløst, som vi opplever her i formiddag, så skjer det også en forløsningskraft som flyter fram ifra Lindesnes til Nordkamp. Fordi at alt starter i våre hjerter, i Jesus. Det har alt startet i Guds hjerte for evigheten. Og den er full av godhet og barmhjertighet og herlighet. Og vi skal ikke leve på sparepluss, eller hva er det det heter? Ja, akkurat, nettopp. Vi skal leve på overfloden. Halleluja! Vi skal leve på den strømmen som flyter fra Guds hjerte. Og der er det ikke sparsommelighet, der er det rikelighet. Halleluja! For det er nok for deg, for ditt lege. Ja, nei, tar ånden først da. Nok for din ånd, så det flammer opp på nytt igjen. I en ny pinseild som du aldri har opplevd maken til. Og den inntar hjertet ditt, inntar menigheten. Nei, ikke din med dem, men Jesu Kristi menighet blomstrer som aldri tidligere, fordi at ørkenvandringen er over for evig. Vi kommer aldri inn i Negerørkenen mer. Vi skal inn i Kanaans land. Det er hvor det flyter av melk og honning. Halleluja! Jeg er så glad for at Gud er rikelighetens Gud. Han driver ikke med nasjoneringskort, som vi hadde under krigen, denne lange krigen, vet du. Nei, han har åpnet hele døra. Han har revnet veggen. Han har åpnet kilden med det levende vannet, og det bare spruter opp en dynamisk kraft som gjør at du blir så inntatt av den hellige ånd, at du tror at en hel nasjon kan bli frelst på ett døgn. En hel nasjon frelses på ett døgn. Halleluja! Fordi at Guds ånd er en levende ånd. Og det er ikke statuer og ikke statutter heller. Men det er levende ord som flyter ut ifra den kilden som ble åpnet på Golgata. Da Kristus ga sitt liv for oss. Fullstendig overga han, som vi hørte her, hvert eneste del for at vi skal innta mye større områder. Det vi har sett av vekkelse, og det som vi også opplevde og sett i Amerika den siste tida. Du, det er bare sånn småbarns-teselskap. Nei, Herren ønsker å vise oss de fete og de markfulle rettene. Fordi at det er en nasjon som behøver Jesus Kristus. En nasjon som behøver å oppleve hvem han er. Den levende oppstandende Kristus. Jeg tror på fem kor.
holofenomenale tider foran oss. Amen! Og innvendig er jeg ca. 18-19 år. Utvendig synes det å være litt eldre, da. Men takk for lov og pris. Halleluja, hold deg både våken og hold deg frisk, og hold deg levende. Jeg ble kalt et sted med en ganske eldre bror som kalte meg, jeg skal dit om en stund. Han sa, men du må komme fort, sa han, for jeg begynner å bli 90 år snart. Ok, men Gud ønsker å føre de eldre også inn på banen, inn på scenen. Ja, jeg er glad for ungdommen. Jeg har faktisk alle barnebarna mine her i formiddag. Det er mange igjen for under på jobb. Men takk og lov og pris. Og de har opplevd vekkelse både i Pensacola og nå i Houston i Texas. De har opplevd vekkelse. Og det som var så vidunderlig å se nå i Houston i Texas, jeg var der 6 uker, og se barnebarna mine, og sønnen min, og svigerdatteren min, stå der en hel time med løftede hender. Og Guds ånd, skjønner du, det er den samme ånd her, som det er overalt, over hele kloden. Og det som har ført fram mektige bølger tidligere i vekkelsens historie, den samme ånd er under denne teltduken og fyller hele dette området og inntar hele Trommøya og inntar hele Arendal. Og så foster det fram over hele landet, fordi at folk må bli frelst, nemlig. Hvis ikke, så går det til, ja, det er sant, det er ikke godt helvete, og det er et grusomt sted. Men det var derfor Kristus døde og blødde hjel på korset. Det var for å berge oss ifra en sånn skjebne, som er så uhyrelig, brennende, grusom, ikke bare langvarig, men evighet. Du, jeg har planlagt å komme til himmelen. Og jeg har planlagt å se hele slekta min frelst. Ja, jeg priser Gud for sønnen vår og svigerdattera som er her, og alle barnebarna mine. De er frelst alle sammen, med frelst, halleluja. Og det skjedde her på Trommøya for 25 år siden. De ble frelst, og vet du hva de gikk inn i? De gikk inn i en utrolig vidunderlig tid, for de var 10 år i Pensacola. Og nå er den der hvor også vekkelsen brenner veldig i Houston i Texas. Halleluja. Men du skjønner, du behøver ikke å dra hverken til Texas eller Hoxas. Du kan bare løfte hendene dine. Halleluja. For Jesus er her. Og han gjør demonstrasjonsteknikken levende for oss. Slik at vi ikke behøver å tenke på gamle dager. Men nå tenker vi på dagen i dag. Det har startet noe her på Trommøya. Og i Froland, det har startet noe som Gud har begynt. Åh, det er bare begynnelsen, folk. Det er bare starten. Og fortsettelsen blir så utrolig at VG og Dagbladet som er mandagsnummeret må forandre forsida si på grunn av at det er ikke snakk om knivstikking og mord og så videre, men det er snakk om vekkelse i Norge. Slutt å klage. Slutt å klage. Det var kanskje trøndersk av det. Slutt å klage. Begynn å prise Herren. Å rasja. 24 timer i døgnet. Når du helt, når du på deg våken er i søvn. Bare pris Herren, så vakner du ganske fort. Pris Herren. For det er vekkelsens ånd som har grepet tak i folket her under denne teltduken i denne søndagen, denne formiddagen. Og predikanten, han har skjøvet manuskriptene til side, for Guds ånd sier, mat folket med Guds herlighet, mat folket med Guds nærvær, mat folket med kraften fra det høye. Og Gud er her, Gud er her, Gud er her, halleluja. Vi hørte Trond Eriksen her en kveld, ikke sånn tale, og han ropte og han skrek, så sa han, nei, sånn vil ikke jeg rope og skrike når jeg kommer på møte, men det gjør jeg her, halleluja, Immanuel, glory of God, kan Herren ikke ha skjønt det, fordi at Herren er her nemlig, Herren er her, han går mellom stolradene, og han legger hånda sin på deg, og sier, nå skal du innføre en opplevelse som du aldri har fått tidligere, eller hatt tidligere. Jeg skal fylle deg, og jeg skal frelse hele familien din, og jeg skal frelse hele slekta din, og jeg skal også frelse de vrange naboene dine. Jeg husker vi er så snille som små hunder, ja, som glade hunder, vet du, som får det.
imellom, på en måte. Og så skal de få lov til å ta imot Jesus. Halleluja. Jeg har sett for meg det. Det er Kristiansand på Heia, hvor vi bor både min og min. Ja, alene. Men familien der, det kommer til å bli et bønnens sted. Og jeg har allerede kalt sammen ganske mange bønnehelter som skal sitte i dette huset som jeg har i Heia nummer 6. Og dra himmelens velsignelse ned over, ikke bare Kristiansand, men til og med over Trondheim. Ja, til og med over svenskene. Til og med over hjertene som er åpne for at nå går Gud fram på en suveren måte. Og Satan er under hans fette. Halleluja! En gang for alle, og om han knyr aldri så mye, så kommanderer han ut på Nordsjøen, utenfor alle oljeinstallasjoner, bare laget der ute, og så skal Guds fred hvile over Norge, over Skandinavia, og det er sånne underbare tider som vi går i møte, gjør at det er kolossalt. Halleluja, takk og lov. Halleluja, priset være Herren. Og jeg har nesten ikke munnen og mæle av fremme seg. Men Gud er god, priset være Herren. Kan du få lov å drikke litt med oss, så skal jeg fortsette litt til. Halleluja. Djevelen er beseiret. Vet du hva han sa til meg i morges? Det skal vi ikke si. Og jeg sa, holder ikke du kjeft, så skal jeg si det enda mange flere ganger. Og da er det stille det. Halleluja. Han er så totalt beseiret at hele hans arsenalsystemet er fullstendig robba. Han har kanskje en tresabel igjen, jeg vet ikke. Jeg tror ikke det. Han er våpenløs. Men vi, kjære Guds menighet, vi er halleluja, vi er vævnet til tennene, ikke tennene, men til tennene. Halleluja. Gud kommer til å gi Guds rendetidsmenighet over hele kloden et skarp sverd som skal trenge igjennom. Halleluja. Og nå snakker jeg ikke politikk, selv om jeg har vært politiker. Nei, jeg gjør ikke det. Jeg snakker om den åndelige verden. Og Gud må løse oss fra den materielle tilstanden, hvor vi har så rikelig at vi nesten ikke har råd til å gi noen ting til noen verdens ting. Men fordi at Herren har sagt at nå kommer en ny bølge. Det kommer en ny bølge, folk. Det heter tsunami. Og heldigvis så er det et japansk ord, for jeg skjønner hva det betyr. Tsunami, tsu betyr tokubetsu, det betyr spesiell bølge, og Gud sa til meg da, dette er en spesiell bølge for endetidens menighet. Tokubetsu på japansk betyr spesiell. Namida betyr bølge. Halleluja. En spesiell bølge. En spesiell bølge. Halleluja. Som Herren har skapt, som Herren har i sitt forråd, som Herren har sagt til oss, som ber litt innan, som ber av og til, som ber mye. Herren skal trå til. Han skal komme ned, og alt skal bli totalt annerledes, og all religion skal bare forsvinne i tåka, og den levende kristendommen skal komme tilbake til Norge. Mørke smugene. Vi skal ikke gjemme troa vår. Vi skal vitne for til og med regningsbudet. Vi skal vitne for at vi har så mye innenbords som vi ønsker å si til dette folket. Og takk og lov for TV-bølgene og kanalene. Takk for det. Det når inn i hjertene. Men selv om vi mangler noe enda, og det er sprengkraften. Den skal sprenge fjellet til småbiter. Og så skal Kristuskikkelsen igjen komme til syne i Norges byer og bygder. Og de gamle, gode vekkelsesmøtene kommer tilbake. Og predikanten er så full av den hellige ånd. Og folk kjenner halleluja, salvelsen og kallet.
Du opplevde familien min, da, sønnen og svigerdatteren og far tilbake. Dere barnebarna, ja. Og i Pensacola. I 10 år var de der. Og vandret i vekkelse. Møtene ble besøkt av 5 millioner mennesker. Tusener ble frelst. Dåp hver fredag kveld i 5 år. Halleluja. Amen. Nå ser du vyene, ikke sant? For det som Gud har gjort i fordums tid, han skal gjøre det enda sterkere. Han driver ikke bare med repetisjon, han driver ikke reparasjon. Han begynner med revolusjon. Halleluja. Nå stopper linja. Og du skjønner det, at alt kjør blir stille. På slakthuset er det ganske stille, vet du. Josefs lager i Egypten.
Det er nok for 7 år, ja. Det er nok for 70 år, ja. Og det har vært nok for 83 år, ja. Halleluja! For det er nok i Josefs kornlager i Egypten. Så kom og besøk det, du. Ta med deg et stor pose. Nei, ikke pose. Ta med deg en sekk. Nei, ta med deg en vogn. Ta med deg hva som helst av store kvantamuligheter. Og så begynne å øse av Guds kjærlighet. Halleluja! Du leser om vekkelsen i Wales, du leser om vekkelsen i Azusa Street og så videre, og du leser om vekkelsen. Du, det kommer noe som er 100 ganger sterkere. Amen! Halleluja! Og Gud skal styrke oss. Ikke bare med styrke medisin. Man skal styrke oss med sin kraft, og enda har vi ikke opplevd noe som en tilnærming del av hva kraften i Kristus egentlig er. Det kommer til å sprenge oss i filler, og få all religiositeten og stoltheten og arrogansen og tvilen og ondsk. Bare bort og forsvinn gjennom kloakken eller hvor som helst. Halleluja! For at Guds kraft skal oppleve seg! Det er ikke bare å si det, da. Men når du har opplevd litt av det, sier mer, more God. Jeg husker i Pensacola, når de lå foran dette store banneret, hvor det stod Souls. Og vi opplevde hvordan utrolige ting skjedde i hvert møte, hvor hundrevis ble frelst i hvert møte. Da så jeg en knedende liten flokk som lå foran dette banneret Souls. De sa, oh God, do it again, more God. Og man skulle tro at de hadde nok, more God. Og så kom det en ny bølge. Halleluja. Og når du har hungret etter Gud, så glemmer du alt annet. Når du har hungret i Gud, så sier du, gi meg hva som helst, jeg bryr meg ikke om det. Jeg vil ha Guds nærvær. Jeg vil ha Guds godkjennelse. Jeg vil ha Guds velbehag over mitt liv. Jeg vil ha et strøk av den naglemerkede hånden. Jeg vil ha kjennskap, kunnskap, innsikt i den guddommelige verden. Jeg bryr meg ikke hva det menneskelige forsøker å overtale meg til. Jeg tar min bolig i de evige klippene. Jeg går inn i det aller helligste rommet. Jeg kneler ned inn for ham som ga sitt liv på korset. Og jeg sier, do it again, God, come again over Norway. Kom, Herre Jesus Kristus, spreng igjen Satans bånd og lenker. La folk som er syke til legem og til sjel, la dem bli friske, far. Og la det gå bølger av helbredelse over Norge, fra Lindesnes til Nordkapp. La det kjennes for legen er overarbeidet, sykepleieren er overarbeidet. La en som er større enn alle leger, hans navn er Jesus Kristus for korset. La den åpne graven, den er full av helse. Og hele slekta din skal få lov til å oppleve. Når du blir berørt av Herren, så opplever du at hele slekta din begynner å tenke helt andre tanker. Det blir et hjernevask av god kvalitet. Halleluja. Orra, skinder og kargara, menta. Og du skjønner, hvis er gode bebyggere eller beboere av en nasjon som trenger en sånn åndelig hjernevask, ja, så sinnet blir renset, og darwinisme. Kastet ut av all vantro at vi kastes ut, og det blir rene linjer. Åh, jeg lengter etter de rene linjene. Halleluja! Åh, det er så vidunderlig å vise at de finnes. De finnes, vi kan trekke dem ned ved bønnen. Halleluja! Du, dette landet her kommer ikke til å se slik som det ser ut nå, om ganske kort tid. Haster deg, sier Herren sånn. Nå haster deg. Nå er det ikke tid å stå på bussholdeplassen og vente på neste buss, altså. Den kommer ikke. Du må kjøre bussen selv. Tjenka, sito, roshoba. Du, Herren, ikke er sånn makt og myndighet at du skjønner det ikke. Du prøver å få nok signaler fra den boksen oppi her, men den er ganske tann. Nå skal du trekke interessen din og kjærligheten din og fremtiden din ned fra himmelen. For der er det fullt hus, skal jeg si her. Der er det fullt hus.
og himmelen lengter etter å senke seg ned på jorda. Halleluja. Kursare. Det har hendt før, men Herre, Herre, kom enda, ja, det har han sagt til meg, det kommer enda sterkere. Så Gud sier til meg, hold deg frisk. Hold deg frisk. Slik at du får være med på det. Og Gud har sagt du skal få være med på det. Halleluja. Jeg har ikke planlagt å bli, ja, sånn cirka 100 år. Jeg behøver ikke det, for nå kommer det nemlig til kjært overraskning. Og det kommer til å overraske oss. Halleluja! Det kommer til å overraske oss. Ja, han sa det over der og da. Men det har ikke noen saken å gjøre. Herrens taler til ditt hjerte. For Gud behandler oss ikke som en flokk sauer. Han behandler deg som et individ som er elsket av Gud. Og du er så høyt elsket av Gud at han ga sin sønn den gjengående. For at hver det som tror på ham ikke skal fortapes, men ha det evige liv. Du har et budskap å bringe som er mye mer i veien enn oljepriser og grønnsakspriser og grisekjøttpriser og hva det måtte være. Du har et budskap som gjelder den evige verden. En fremtid som er ustoppelig. Og vi er med på noe stort her i dag. For at Jesus som har vært her til stede hele uka, han sa jeg skal komme inn til sterk. Det blir bare pinans. Det er det som kan være. Det er bare småtteri. Åh, halleluja, far. Jeg priser ditt navn. Så lenge jeg lever, og det kan bli noen år siden. Så lenge jeg lever, skal jeg lovprise Herren. Og han har sagt i sitt ord, han svikter oss aldri. Han går ved din side, og han har meddynt med skrøpelighetene dine også. Men han dømmer deg ikke på noe som helst vis. Han overser det heller ikke. Han sier, jeg skal styrke deg, sier han, med åndelig kraft i fallet høye. Vil jeg si, hører litt til, så skal jeg drikke litt vann. Er det greit, da? Nei, det er det. Så sier Herrens ånd, jeg har fått befaling, det er ånden som sier det, jeg har fått befaling, å senke Guds herlighet over dette landet, på en slik måte at det blir sterkere desibel, det blir sterkere lyd fra Guds forsamling, det blir mer mirakler, og mere under enn menigheten har opplevd i løpet av 100 år. For det er en levende Gud som ikke er interessert å ta ferie. Jeg er interessert å engasjere meg i din nød, og i din bønn, og i dine tvil, og i din kamp. Jeg har tenkt å lage en autostrada over denne torneveien som du har gått på. Jeg har tenkt å gjøre det slik at min sønn Jesus Kristus skal forherliges gjennom ditt liv, slik at folks harde hjerte skal smelte. Og mitt nærvær skal være så tydelig, at selv den mest innbitte motstander av mitt budskap, skal legge ned alle sine våpen innenfor korset. Og så skal korskraften nå inn i disse menneskene. Det er universitetsprofessorer, det er kjendiser, det er Nobelprismottakere, det er folk som har stor innvirkning i det politiske livet, det er mennesker som er kunstnere, musikere, det er mennesker som daglig ses på TV-ruta. Jeg har tenkt å frelse dem. Jeg har tenkt å frelse dem, sier Herre. Og de skal komme fram på den samme TV-ruta, og så skal de fortelle nasjonen Norge at de har blitt renset i Jesu blod. Åh, hva skjer med deg? Nå er det sekretetia da, kondo! Nå stedet vi ena, kondo, brotos, hele Cassandra, Vartia, og hele folket skal begynne å skjelve under Guds kraft. Det er ikke presten eller predikanten eller biskopen står det, men det er den kjente fotballspilleren som står der, som folk har satt som en idolstempel på. Nå skal han stå og fortelle at han ble frelst, så står det store, kjente politikere der og forteller nasjonen at de har vært ved korset og fått sine synder til.
be om å få min sønns ydmyke hjerte. Og nå går det inn i en tid hvor kanskje folk vil klappe deg på skuldrene, og du er veldig dårlig. Den tiden vil jeg ikke ha. Jeg vil bare forherlige Jesus. Så be den bønnen, Jesus. Gud, gi meg din sønns ydmyke hjerte. Og sa det her, ydmyk, jeg bøyet. Og når du går inn i denne bøyen, så opplever de fred. Opplever de fred i hjertet. Da skal du få hvile for deres sjeler. Du, det er ikke ditt verk, forstår du. Det er ikke din menighet heller. Det er noe veldig bra. Nei, det er Jesu Kristi menighet. Og han har bak og sjunger. Og han har vepnet seg fra evighet av å beskytte menigheten sin. De troende, for vi skal nemlig hjem til himmelen. Det er veldig overraskelse. Du, vi skal snart inn i bryllupssalen. Ja, vi skal, det er mange som fornekter forrykkelsen, men opprykkelsen. Det skjønner jeg ikke, for det står det i boka mi i hvert fall, i Bibelen da. Det står noe der da, klart og tydelig, så ser jeg at jeg forstår det. Du, det blir en opprykkelsesdag ganske snart. Men før det, så sier Bibelen, Bibelen min, her er Bibelen din da, det er de siste dager, sier Herren. Og det er det vi lever i. Jeg bare fryder meg. I de siste dager, sier Herren, skal jeg øse av min ånd over alle mennesker. Jeg er krinkelkrok, hvert eneste sted på kloden, om det er høyt oppe i fjellene, dypt ned i dalen, eller er det New York, storbyen, ja, hva som helst. Herren skal øse sin ånd ut over alle mennesker, og der er slekta din med, hver eneste en av dem. Der er familien din med. Plutselig blir frelst omvendt, slik som muslimer blir frelst nå i skarevis, for at Jesus kommer inn og åpenbarer seg for deg. Herren skal åpenbare seg for Norge. Og det kan bety en del fallende hoder, ja, det gjør det. Det blir godt sånt. Men jeg kommer til å holde meg fast i boka. Halleluja! Da kommer du aldri til å gå feil. Du kommer aldri til å vakle under byrden fra en som tar byrden din. Halleluja! Det er en som tar byrden din. Samme hva du opplever i livet, så står det en messias og sier, jeg tar bilden. Det er sant, jeg mistet kona min den 15. april i jorden. Jeg har grått over hennes grav. Så Jesus, du skal få en ny kraft. Du skal få en ny ild. Shakite, sa han. Som helvete skal respektere og himmelen skal juble over. Amen! Folk, vi er lysets folk, og vi går ikke i begravet, for det skal være egen begravelse, vi skal ikke sånn før det. Vi skal på halleluja. Vi går ikke på vei til begravelsen, men vi er på vei til bryllupet. Jeg gleder meg til bryllupet. Halleluja. Men først må jeg inn for Kristi domstol etter opprykkelse. Men det er ikke et dommersete, det er et frifinnelsested, og det er et lønningssted. Et halleluja, ikke lønning. Det er greit å få den første lønnen, vet du, 200 kroner i måneden, ja, husker det. Nei, vi skal få en lønn som tilsvarer han givere, som er i pakt med givere. Hvem er han da? Han eier hele universet. Han eier alt gull og sølv og alt sånt. Han skal lønne deg som er det åpenbare. Så vær trofast i det området som Gud har vist deg, for det er et sprengkraftsområde. Og det er ditt område som Gud har gitt seg i deg i sin store visdom og i sin store kjærlighet. Og den plasseringen du har fått, den er gull verdt. Du får gullmedalje. For det området Gud har satt deg, du ser litt smått på deg, men det er for at du mangler de himmelske brillene, vet du. Du skjønner, det blir en sånn magnification, eller hva det heter. Det blir mye større når du får de himmelske brillene på deg. Og så kaster du en lennighet, tvilens og vantroens og religiøsitetens dårlige briller, altså. Og så ta på deg Guds briller, og begynne å se i Guds visjon. Hvor det står, vi skal få Guds kraft, til og med ha Guds tro.
den samme kvalitet av tro som Gud hadde og har. Han skapte hele universet. Han skapte den lille blomsten ut i hagen din. Og den flua som irriterer deg, den har også Gud skapt. Og takk for alt som irriterer oss. Og det bringer oss på kne, nemlig. Amen. Halleluja. Og jeg ser for meg en knelende Guds menighet fra Lindesnes til Nordkapp. Hvor det er evangeliet som har skrømmet ut fra dette stedet og fra andre steder. Nå skal det slå rot. Halleluja. Vi skal ikke bli rotet. Nei, men det skal slå rot. Halleluja. Og vi skal tilbake til Golgata. En hel nasjon, ikke bare korset i flagget, men korset, som jeg sa, i hjertene. Halleluja. Folk, jeg ser, jeg har en visjon. I have a dream. Luther bort en kline. Ja, ok. Ja, jeg har en dream. Norge frelst. 1 million, 2 million, 3 million, 4 million, 5 millioner frelst. Du, det er småtterier for Gud, vet du. Han har full kontroll over milliardene. Og lille, lille Norge. Skal ikke så mye til, sier jeg det. Halleluja! De sa det fiskere, de fikk god fangst, vet du. Takk og lov. Oi, oi, oi. Halleluja. Halleluja. Troens folk har fått på seg de riktige brillene. Nå skjerpes det inn. Så vi ser at Satan, som alltid har tapt slag med, som har løyet oss full og sagt at han har vunnet. Og så det er blank løgn, altså, jeg vet ikke om det er pent uttrykk, men det er blank løgn. Han er en løgner fra begynnelsen, han er en tat, nei, kom fra, han er det som dreper og ødelegger, men nå er hans tid avsluttet. I de sjette mentorios og polios, det er avsluttet. I Jesu Kristi nå, nå kommer en som er sterke, og tar og binder den sterke, og kaster ham ut. Og halleluja, da strømmer floden fra Golgata. Ja, nå strømmer floden fra Golgata, og vasker bort alt som er uregt, alt som er uslipp, for nå skal det slippes. Nå er det slipetid i Guds rike. Nå slipp på engelsk, altså. Men sliping er tilskjerping. Så nå blir vi enda mer frimodig. Nå går vi inn i kongens hus og taler sannheten som de gamle profetene gjorde. Men vi inn til kongen og sa, ikke hva du sier, men så sier Herren. Og det skal lyde i Norge, du. Gud skal reise opp, når unge eller gamle skal reise opp profeter, sånne virkelige profeter, hvor ordet de taler skaper det de nevner. Amen. Amen. Det skaper den kraft i det herlige Guds ordet som vi forkynte helt ifra, eller fikk tak i helt ifra barndommen på søndagsskolen. Og så har det blitt sterkere og sterkere. Og nå er det en hel vulkan i hjertet her. Det var bare et lite leiregål, vet du, sånn puttre, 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 puttre. Nå har det kommet en vulkan i den her. Jekke reni, sitte lenne, rota rada, bata ketis, nota roshi, prestesia, sakane, lochoshi. Åh, det bare eksploderer. Halleluja. Og så skal Gud gjøre rammer slik at ikke vi også eksploderer. Men det er den hellige ånd i oss som eksploderer. Ja, er du glad? Ja. Du, jeg er veldig glad. Nå kunne jeg faktisk løpe helt hjem til Kristiansand, men jeg har heldigvis et par biler her som kan ta med ditt. Takk og lov. Nei, det er så underbart, ja. Underfullt å stå her, så jeg blir stående til klokka 2. Litt lenge. Men det var så åpent og godt. Og du kjenner profetisk, og hun tar tak i deg. Så er det slutt med pessimismen. Den er fengslet. Den er fengslet. Det er veldig få fengselsplasser i Norge. Vi skal skaffe et celle for pessimisme. Og vi skal låse pessimismen inn med lenker og dos og hva som helst. Ja, og sette kraftig opp foran den døra. Pessimismen er i fangenskap herved. Optimismen setter seg på tronen. Hans navn er Jesus Kristus. Halleluja. Han er kongen i ditt liv. Halleluja. Og helvete skjelver for tida. For nå skjønner de onde makter
at nå mister de taket på Norge. Det er en nasjon som frigjøres. Det er en hel nasjon som settes i frihet. Og helvete skjelver og la det bare skjelve. For det var bare kort tid igjen, djevelen. Og antikrist, og når han kommer, han har bare veldig kort tid. Men vi har evighet. Halleluja! Du føler at du får autoritet. Og det er ikke overmot. Nei, det spiller ingen rolle hva du har av overmot. Kan du bare gjemme i kista. Kista di. Yes, men det er snakk om autoritet. Hvor vi byder djevelen. Jeg husker veldig godt, han sitter der, Frank, sønnen min, ble frelst. Før han ble frelst, så ble jeg så sint på djevelen. Den kjekke ungdommen. Skal den ødelegges? Jeg satt i bilen, jeg fortalte deg i fjor og trøtt. Satt i bilen og kjørte ned, skal på møte i Klæbu. Hun var trønder fra sin Klæbu. Klæbu. Ja, og da ble jeg... Det skal du bli. Det skal bli vred på djevelen. Det er ikke noen liten kattepust, jeg vet det. Neida, han var veldig våpne. Men da ble jeg virkelig sint. Slipp ham! Og la ham gå! Og bilen skal. Det var ikke så lenge etter Frank, så ble du frelst. Så ringte du. Ungdommen sa på pappa, men nå har han begynt å si pappa. Han sa, jeg har blitt frelst. Så at du leste en bok som du har skrevet. Kraften i lammets blod. Han er fyr og flamme for Guds rike. Alle barnebarna er frelst. Du, barnebarna dine kommer til å bli frelst. Ja, har du oldebarn også, så blir de frelst. Du, det finnes ikke en eneste en i teltet her i formiddag som ikke får se slekta si frelst. Ikke en eneste. Manuskriptene til sides. Skjende gratia, torko paragina, sentra veda, goi, simpel avana masana. Du er ikke en liten tiger, du vet du. Nei, du er slept med kongers konger og herres herre. Du skal bli hans, og du er hans brud. Du er lam, og skal bli lammets hustre. Og du som har vært kronprinsesse skal bli dronning. Halleluja, innta dronningverdighet. Ikke bare dronning Esther, men dronning Anne, dronning Rute, dronning Petra. Dronning, sier jeg. Jeg har veldig respekt for kristne folk. Veldig respekt for troende. Og her er det kommende verdensregjeringen, nemlig. Vi skal regjere med Kristus i 1000 år på denne jorda. Og det blir ikke bare sånn oppe i nord, oppe i Nord-Grønland. Der har jeg vært på, der er det bra. Men du blir konge over et definert stykke land. I følge din troskap mot mesteren. Så skal du få et stykke land å regjere over. Ja, men det er så mange. Ikke bry deg om det, du. Herren, han vet hvor mange vi er av. Det er ikke noe torprat her, nei. Overlat det til Herren. Mange har veldig vanskeligheter med eskatologien, altså med teologien om de fremmede, om tida som ligger foran oss. Men bare lese boka her, det har jeg gjort. Og så ble det 7 barnebøker ut av det. Bare lese boka her. Halleluja, jeg anbefaler Bibelen, jeg. Ja, ikke vi mens blad, jeg ser det av og til ligger et eller annet sted. Nei, ikke Dagblad helt, nei, jo, for altså, ikke, skjønner? Ja, jeg skal ikke si mer om det. Men jeg anbefaler denne boka. Til daglig og nattlig lesning. Morgen og kveld leser en svær andagsbok av Charles Haddon Spurgeon. Morgen og aften, den er fin. Spurgeon er vidunderlig. Men du, det som er enda mer vidunderlig, det er ordet. Det er ordet. Plante inn i hjertet ditt. Jeg er så glad for de mange bibelvisjonskull jeg får sånn å prente dette ordet inn i. Det blir i hvert fall over 1000 studenter.
som har fått lov til å presse det, dette ordet ned i, ikke ned i halsen, men tidligere, halleluja. Og så fikk de gå fra bibelskolevårdene, men kjærlighet til ordet, halleluja. Men strømmen pågår den. Og så glemte jeg å nevne Pernille, for jeg synes det var så vakkert, så morsomt navnet Pernille. Ja, hun er en høvdingsskikkelse. Og se her, dette verket står bare i en begynnelsesfase. Det kommer til å blomstre. Det kommer til å spre seg. Ikke bare over Norge, sier Herren, men over hele kloden. Jeg elsker denne kloden. Jeg elsker menneskene og hvordan det ser ut. Ingen betydning har skapt dem alle sammen. Men ut fra dette stedet, så skal det bli en verdensbevegelse. Skal vi ta imot det? Skal vi ta imot det? Jesu Kristi! Å, ta imot det! Gåra sinna balabene, det sitter på den da. Gåra karamine, sjoine balabite med destene var rød og da. Å, så ber vi samtidig hver eneste av oss. Gud, gi meg din sønns ydmyk hjerte. Det kommer til å skje rabalder. Det kommer til å skje utrolig ting. Hvor media bare presser på oss. For det skjedde så mye som media er interessert i å dekke. Men du skjønner det. Da skal man få høre. Dette er ikke menneskeverk. For det har vi vært ferdig med en god stund. Men dette er Guds verk. Og skriv det ned. Skriv det ned. Det var som en av studentene opplevde en bussulykke, det var ikke min tid som rektor i Midt-Trondheim, men det ble jo nesten dødsfall da. Og skolebussen, bygdeskolebussen, kolliderte både foran og bak. Og så kom en av disse jentene bort til journalisten og sa, nå skal du skrive for Gud som hjalp oss. Skriv det, sa hun. Og autoritet og stod i adressavisen. Det var Gud som hjalp dem. Halleluja! All ære til Gud og lammet. For nå skal lammet inn på scenen. Nå skal blodet opp igjen. Nå skal Golgata presenteres for en hel nasjon. Og en hel nasjon, hør her, en hel nasjon, Norge, skal bøye kneve korset. For det den hellige ånd lærer oss her i formiddag, det er å forstå, du er ikke beseiret, men du er en seierherre. Nå drar rasjon, ja. Nå nikket Joel Osteen. Han forkynner mye om det. Men du er det, i kraft av denne boka her. Og tilliten til den evige klippe til deg, kommer jeg for å finne ly. Og så rike vi er da. Og noen boka er tom, for da var jeg gitt til offrene. Ja, ok, men hjertet er fylt. Du skal ikke betales, det kan ikke gjøres. Men bare gi rikelig til denne virksomheten her. Var det en million til, så kom med den. Ja, det. Jeg har gjort noe på dekktale, men jeg synes den der var god. Kom med, bare kom. Halleluja, har du to som kom? Ikke to barn, men to millioner. Ja, halleluja. Ja, hva skal vi se på? Halleluja. Du skal slutte med å være motløs. Har du hørt det? Du har ingen grunn til å være motløs. Da fornærmer du den fredige Gud. Og Gud ga oss ikke motløsheten som vi atter skulle frykte. Gud ga oss kjærligheten som åndes. Ja, jeg mister hvordan. Kjærligheten. Ja, der kom det. Halleluja. Takk for lov. Og denne overvinnerens, det er psykologi, høres litt om det. Overvinnerens herlig innstilling. Jeg går ikke til nederlag, for Gud går med meg. Jeg går aldri til nederlag. Halleluja, jeg kjenner at Gud helbreder kroppen min, så står jeg. Shout out, Kristus, vente!
katatoriamen, eller hva sa. Alt er mulig for den som tror. Alt er mulig for Gud. Alt er mulig for den som tror. Du, tenk stort om Gud. Slutt med denne krabbetilværelsen. Og få ørnens vinger. Og få oversikt. Innta landet, sier jeg. Innta landet. Jeg har gått foran deg. Det flyter helse fra sårene mine. Og Norges jord skal farges ikke av soldaters blod, men skal farges av mitt blod, sier jeg. Halleluja, Norges tilfredende garanti. Så skal du legge igjen all tvil og all vantro. Alt dette som er så vaklende og som er så dumt. La det bare ligge igjen hvor som helst en eller annen myr her. Hva er det? La det ligge igjen. Kast på sjøen forresten. Halleluja, la det drive over til det. Nei, ikke gjør det. Men kast på sjøen. Du må tenke på naboene. Himmel og hav. Du, jeg synes det er et veldig... Jeg synes det er et flott ord, ja. For hvis jeg blir litt sånn overrasket, å himmel og hav. Ja, for det var det var herlig der. Halleluja. Du skjønner, Jesus var der. Ja, han er der. Han er daglig folk til. Jesus er her. Whatever you are planning to do, do it in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Du skjønte det? Ja, mange klokker mennesker. Halleluja. Jeg er så glad i dere også. Ja da. Men ikke ta omkring meg alle på en gang da. Ja, halleluja. Skal vi gjøre noe da? Skal vi tisse? Ja, halleluja. Det kommer da. Halleluja. Hvor kan du nesten? Så herlig. Herren, for jeg troner i det høye.
høye, og jeg fryder meg i det himmelske når mine barn tror på mine sannheter og setter dem for sine øyne og fornekter denne verden og denne verdens systemer, så skal du se at mitt system overvinner verdens system, for mitt system er over denne verden. Så se ikke på denne verden, se ikke på denne verden, men se på mine lover og mine regler. De bryter igjennom på et hvert sted hvor de blir løftet opp og satt foran denne verdens system. Denne verden er korsfestet for dere, mine barn. Denne verden er korsfestet. Ja, du har lenge hørt om at du er korsfestet for verden, for jeg har født deg på ny. Men vit at denne verdens, med sitt system, den er korsfestet for dere. Jeg har beseiret denne verden på korset og løftet dere inn i en seier. Og nå er det en tid for mitt folk å løfte sine øyne bort ifra denne verden og se inn i mine sannheter og holde dem opp på førsteplassen i ditt liv. Forhold deg til mine sannheter. Forhold deg til det du ikke ser. Jeg har ikke kalt deg til å vandre i beskuelse, sier Herren, men jeg har kalt deg til å vandre i tro, og tro er fullstendig overbevisning om det du ikke ser. Så løft ditt troes blikk. Jeg har talt til deg denne uke. Jeg har inspirert deg i dette stevnet for at du skal løfte ditt blikk opp og fornekte denne verden med dens systemer, med dens nederlag, med dens herre som er djevelen, som går omkring som en brølende løve. Men vær frimodig, for jeg har overvunnet denne verden. Så løft ditt blikk og se opp til meg og stråle glede. Søk mitt rike først, sett mitt rike og min seier først, så skal du få det andre i tillegg, sier Herren. Søk inn i mine kilder, søk inn i mitt åsyn, be og du skal få, vet og du skal finne, for jeg lar meg finne av den som søker meg. Og når du finner meg, så vil systemene revne og forandringen komme. Når jeg senker min herlighet, tørster den drikker, den som hungrer, den spiser. Så vær tørst og sulten på meg, og du skal finne meg, og du skal ete av mine kilder, og du skal drikke av mine kilder, og du skal forvandle både deg selv og dine omstendigheter. Jeg har planer for denne nasjonen. Jeg må gå i rette med den, for jeg vil rense den fra menneskeverk. Jeg vil gjøre det som mine barn har bedt om. Jeg vil innfri deres lengsler. Landet, jeg vil gi dere landet, sier Herren. Jeg har gitt deg landet. Jeg har gitt deg landet. Gå inn og ta det. Det er seier i det himmelske. Det er seier i det himmelske. Og den himmelske seier skal få plante seg inn i den jordiske nasjonen Norge, Sverige, Danmark. Ja, i hele verden, sier Jesus. Hør om oss og prøv om du. For tiden er snar. Tiden er kort. Og jeg kommer snart igjen. Derfor vil jeg blåse på mitt folk. Og jeg vil la meg finne den som ydmyker seg. Renser seg fra egne planer og tanker og ideer og meninger som jeg aldri har hatt behag i. Men bare renser seg i mitt ord. Tar mine ord til sitt hjerte. Grunner på dem og binder dem om sin hals. Da skal du finne at det er liv og vil utføre det jeg har sendt det til seg. Så brønn du stol på det jeg har sagt. Stol ikke på det djevelen gjør. Stol på det jeg har sagt, sier jeg. Du skal overvinne Satans makter. Ta bestemmelse om å tro på det jeg har sagt, sier Gud. Og du skal se. Det blir seier på den veien. Det som jeg har begynt, kjære, det er planlagt for evigheten. Jeg elsker dette landet. Jeg har sett de mange bønneflokkene rundt omkring.
Og så har dette landet sendt ut misjonærer til mange land for å bringe mitt budskap inn med folkene. Og nå skal jeg betale tilbake. Når Gud betaler tilbake, så gir han 100% i rente. 100% er en god rentesats. Den gir Herren, øser den slik utover dette landet, at det skal merkes at han er en rik Gud. Han er stor, han er mektig. Ikke bare i ord, men i gjerning. Og i sannhet. Halleluja, halleluja, halleluja. Så i natt så sover du dårlig, for du kommer til å ligge og rope halleluja, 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 halleluja! Det er godt å lete, halleluja. Takk, halleluja! Kunne stå seg mot den ånd og den salvelse, men dit
også mitt barn. Når herligheten kommer, så vil det komme også et skille. Ja, det vil komme en utrustning. Men vær ikke forferdet. Vær ikke, bli ikke forskrekket. For jeg må gå i rette med min menighet. For at det ekte skal åpenbares, sier Herren. Så vær forberedt på det, mitt elskede barn. Forberedt ditt hjerte for de kommende tider. For renselsen har begynt. For mitt folk har hungret. Mitt folk har ropt. Og folket tørster. Og folket sultne. For jeg har sett hungersnød, sier Herren. Men ikke hungersnød etter mat og brød. Men det finnes en lengsel etter mine sunne, sanne ord. Som setter opp retningene og skaper trygghet og ramme for min menighet. For mine tjenere, de drives hit og dit av et hvert lærdomsvind i denne tiden. Mine tjenere som jeg har satt på murene har feilet. Men jeg skal reise opp nye voktere som streker opp nye linjer, sier Herren. Som våger å tale, for de har ikke sin egen ambisjon og sin egen agenda på sin plan. Men de har min plan på sin plan. De har mine strategier for sitt hjerte. Et folk som elsker meg, og ikke et religiøst system. For det religiøse systemet skal renses ifra ytre rammer og ytre kristendom. Det skal fjernes. Ja, det skal gå i flammen. For når jeg sender min herlighet, så vil menneskelige programmer opphøre. Og min kraft skal fylle bygder og byer. Og mennesker skal bli frelst. Fordi jeg stiger ned og har ikke etterlatt dere faderløse. Men jeg ennå har gitt dere den hellige ånd. Lær dere å flyte i min salvelse. Vær villig til å legge bort dine planer. Ja, til og med dine prekner forsvant. For min herlighet kom i denne formiddag og talte inn om de kommende, blivende og allerede til stede værende gjerninger i Jesu navn. Stevne, dette er vekkelse. Halleluja! Dette er vekkelse.
bare en sånn inderlig trang etter å bare løpe på skogen og be til Gud. Hei, herr Larsson. Jeg kjenner bare en inderlig trang etter å søke Herren. Og bare si mer, Jesus. Mer, Gud. Jeg vil si mer av din herlighet. Jeg tror vi skal få lov å være med på det. Ikke ved mennesker og ikke ved Herren, men ved Guds ånd. Så skal vi få se. Jeg kommer ikke til å glemme morgenen. Pernille sto på gulvet inn i trærne og sa, med tårer. Vi kommer til å få se det gjøres. Vi kommer til å oppleve vekkelse gjøres. Jeg lå i senga og bare, og jeg kjente bare, og vi bare lengter. Jeg har ikke noe agenda på å ta fagbrev i svart belte i radikalisme. Noen kanskje beskylder meg litt for det. Jeg har ikke noe behov av å være skarp i kanten, men for mange år siden så fikk jeg et ord, jeg gjør det til takket til slete, som skal treske fjell. Det tror jeg var et ord til mitt hjerte. For du skjønner det, noen kan oppleve det litt takket av og til, men det er litt nødvendig å sette blodskjæret ned og røske litt opp i ting og være med og streke opp noen furer i marken, sånn at det blir en retning i tingene, så vi vet hva vi skal så i. Halleluja. Og vi har vært en sånn fjellknaus her hjemme, og jeg tror vi har hatt noen årtier av liksom erstatninger og ting vi ønsker å bygge Guds menighet, men vi kanskje har satsa på feil ting. Men jeg er så glad for at vi skal få lov å satse på Guds planer i Jesu navn. Og jeg har så tro på at det skal bryte igjennom. Men Pernille, du sitter der og halleluja, min elskede. Halleluja, nå kom det budskapet her med at Guds ånd skal komme, halleluja. Og nå ser ikke jeg ut, for jeg har virkelig blitt møtt, og jeg har aldri hatt en sånn berøring i min kropp. Dette her er skrøpelig, vet du. Det å kjenne Guds ild sånn, det er, altså Guds ild er her nå, den er her, den vil bare forplante seg i deres hjerte. Og det er den vi trenger nå i den siste tida, men også en bønn som jeg fikk veldig i fjor. Når jeg var her, så fikk jeg det. Herre, det var bare et rop i mitt indre, og vi har bedt over også for min egen. Lær meg å be. Lær meg å be. Og jeg tror vi trenger å skjønne at det vi kan om bønn i dag, det er bare sånn. For dette er en strid om landet vårt. Og det å lære oss å kjenne dette her, jeg kjenner det helt nytt for meg. Altså. Jeg bare ropte til Gud nå, bare la meg få dø ifra dette som er med å legge et lokk og begrense det Gud har for oss. For ilden, den er her, vekkelsen er på vei, og vi skal få lov å se det, halleluja. Men at vi bare får lov å få visdom og bare vandre i dette her, og at vi bare dør totalt i vår egen hverdag, sånn at vi setter til side kanskje våre egne ting som ikke er viktige i perspektivet fra Herrens side. Men det å stå på bønnemurene her, det å bare stå der og bare rope, kom Herre, kom Herre. Å, for Gud har kalt oss til å være forbedere. Gud har kalt oss til å være tilbedere i ånd og sannhet, til å stå der. For nå er det siste tid, og jeg vet det, det er de siste tider. Jeg kan høre forkynnelse, profetier som kommer, og se på Israel. Å, vi trenger ikke noe mer, vi trenger bare å bøye vår hjerte, og se bare, kom, kom, bruk meg, fyll meg, fyll meg. For det er ingen tilfeldighet at vi lever nå, her, at du er her, at du lever i 2015. Det er ingen tilfeldighet. Du trenger bare å komme inn i det som Herren har for deg. Hvordan gjør du det? Jo, Herren din tjener hører. Bare still deg åpen inn for Herren, og han vil høre. Dette her er en vekkelse på gang. Ta dette med deg hjem. Ta dette med deg i lønnkammeren din. Ta det med deg. Dette er en perle. Dette er en perle. Dette er en skatt. Og ut fra dette så bare kommer vekkelsen. Å, halleluja. Ut fra dette så kommer vekkelsen. Halleluja. Å, halleluja. Vi er overgitt. Vi er ikke i våre egne hender, vi er ikke i våre egne planer, vi er overgitt til Herren. Halleluja, vi får lov å se Norge frelst. Å, Herre, å, takker deg for familien vår, Herre. For slektene, Herre, skal få lov å se deg, Herre. Takker deg for umulighetstanken, river vi vekk og ser muligheter, Herre.
vår Herre, som nu lägger i våra händer, Herre. Du vill förvalta, Herre, i marron och brust i kram och anstryck. Vi tillber och prisar Gud allmäktig, Israels Gud, vår Gud. Det är dig vi vill tjäna, det är dig vi vill lyda, det är dina vägar och dina planer vi vill ha, Gud. Och vi önskar välkommen över Norge in i dina menigheter. Vi ber för pastorerna våra. Vi ber för menighetsledarna våra, Herre. Och vi ber att du talar till dem. Vi ber att du frälser. Att du löser ifrån traditioner och förutsägbarhet, Herre. Vi ber om att du kommer med din vannflom, Herre. Bra vannflommen kom in i menighet. Efter bygd, efter bygd, Herre. Efter by, Herre. La din vannflom komma, Gud. La illen falla i Marasandoage. Och vi ber för nationen vår, Herre. Vi ber om att väckelsen ska bre sig in i en vär avkrok av landet vårt, Herre. In i den minste bygd, Herre. In i den minste by, Herre. Vi ber om att vannflommen kommer, Herre. Ifrån människor som har böjt sina hjärtan, som lever för dig, som vandrar i tro och icke beskuelse, som har lärt sig en stabilitet i det åndeliga, som icke ser på fjällen, som icke ser på bölgen, som icke ser på stormen, men ser på dig som går på vannet, som ser på dig som har alla ting i dina händer. Skulle det nog vara för vanskelig för dig? Tack Jesus att du har talat till oss om att skarorna ska bli frälst. Miljoner ska söka ditt åsyn. Miljoner, hjälp oss, Herre, till att icke se med begränsade briller, Herre. Fjärn brilleglassene nå, Herre. I denna stund, Herre, skifter du ut din mänskliga brilleglassene, Herre. I denna stund så förnyar du synen vårt, Herre. I denna stund så förnyar du vårt andelige syn, Herre. Åh, vi vill se miljoner på knä för dig, Herre. Åh, vi vill se miljoner på knä för dig, Herre. För din allmakt, Gud. Vi vill se Norge böja sina knän och tala emot och önska dig välkommen. Vi tackar dig för du kommer till och böjer politikernas hjärtan. Och du kommer till att böja det stumma stort i människas ögne. Och så ska de få löft om dig som är den store, du som är den mäktige. Och de vill inte ha religion, Herre, men de vill ha dig, Gud. De vill ha dig, Gud. Skyve til side alt som fordunkler deg. Alt som fordunkler deg, Herre, skal skyves til side og bøye seg i ydmykhet for deg. For du er oppstandelsen og livet. Og vi takker deg for de profetiske ord vi har hørt i dag, Herre. Vi tar dem til våre hjerter, Herre. Vi ligger i god jord, Herre. Og vi priser deg for at du er den som taler til oss. Du er den som oppmuntrer oss. Takker deg for Oddvar, Herre. Han skal ha mange gode år, Herre. Og vi ber og takker deg for en sunnhet over hans kropp, Herre. Takk at du helbredet han i dag, Herre. Når han sto under ordet, så helbredet du hans kropp, Herre. Og du styrker hans indre, fornyer hans ild, Herre. Han skal være med i det du gjør, Herre. Og han skal være med på det, Gud. Han skal være en del av det, Herre. For det er røsten av en som roper i ørkenen. Det er røsten av en som roper i ørkenen. Og vi takker deg at du sender dine tjenere ut for å rydde en vei. For å rydde en vei for deg som døper med den hellige ånd og ild. Vi priser deg. Du gjør ingenting uten at du åpenbarer det for de profetene som du sender. Takk at vi har hørt profetrøsten i dag. Og vi priser deg for det. Og vi takker deg. Vi anerkjenner profetrøsten fra himmelen, Herre. Og